God morgen, folkens. Jeg har i noen dager nå villet sette meg ned foran kamera, fortelle dere hvor jeg har vært, hva som har vært planen, hvorfor jeg har vært borte, og så videre. Men så har jeg syntes at det har vært vanskelig å gjort det. Fordi jeg vet at jeg har visst om denne timen som jeg skal på i dag, for å tatuere meg. Den har jeg visst om i en del uker, sånn at det har vært en tanke at jeg har villet fortelle dere det i den videoen her. Ja. Klokka er 10:30 nå, og jeg skal straks dra. Jeg skal møte opp Ole Johannes. Han er så snill at han har lyst til å filme for meg i dag, så det er jo superstas. Jeg har sykt mye jeg har lyst til å fortelle dere, og som jeg kommer til å fortelle dere i løpet av den videoen her. Men ikke før i kveld. Da kan jeg sette meg ned, og så kan jeg prate ordentlig med dere. Men i hvert fall, jeg har time klokka 11, og klokka er nå 10:30, så jeg er nødt til å løpe nå. Jeg skal ta tatuering hos dama som tok den her. Det er en tatuering jeg har tenkt på i et år, cirka, og tenker at det er på tide at jeg tar den. Så jeg gleder meg veldig, veldig mye til å se ferdigresultatet. Så den videoen her er i samarbeid med Attitude. Bla, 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 bla. Kjenner jeg at det er deilig å være tilbake. I did not believe that it would end, no. Everything came second to the bed, so you're not even speaking to my friends, no. You know all my uncles and my aunts, though. 20 candles blown out and open your eyes. We were looking forward to the rest of our lives. Used to keep my picture posted by the bedside. Now I see you dressed up with the socks, get on like him. Rolling, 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 rolling. With my brothers, like it's John and John. Drinking heavy and I'm trying to forget. Så litt skrøpelig med håret, sånn som det hadde det under. Faen, jeg er glad jeg er over. Det vondeste stedet jeg har tatt. Å, fy faen. Jeg sa jo til Miriam i stad at jeg vet ikke om jeg skal ha sliv på begge armer, for å si det sånn. Fordi inni der, underarmen, ta så klyp dere selv i underarmen, sånn forsiktig, sånn. Kjenn hvor vondt det er å ha den jevnlige smerten der i flere timer. Du hadde en del gloser, for å si det sånn. Jeg hadde en del gloser, for å si det sånn. Og Miriam er jo så søt hver gang og bare... Dette klarer du! Åh, du er så flink! Og det er sånn, åh! Jeg kommer til å linke Attitude sin Instagram og Miriam sin Instagram i infoboksen. Sjekk det ut, det er så sykt mye kule tatueringer på de to Instagramene. Vi prøvde å ringe Markus, men han klarer jo aldri å ta telefonen. Vi bare lurte på hvor dere var. Ja, ok, vi er på Frogner. Men kan vi ikke sitte i Frognerparken? Det er så hyggelig! Yes, vi skal møte opp Tonje og Markus i The Frogner Park. Det blir veldig hyggelig. Skal vi bare kose oss og nyte været. Det var greit i dag, sa Miriam, at jeg har jo ikke med meg klær for å beskytte tatueringen, men... Jeg kan beskytte meg med jakka. Nei, jeg vil ikke det. Men hun sa det gikk bra i dag. Se, her er familien din på armen min. Se, familien din. Skal du hilse sin her? Fy faen, jeg la ut bildet, det der tullebildet av meg og Leo fra Paradise. Ja, han lærte det. Så likte han bildet min. Det er skritt nummer én til giftermål. Yes, Camilla bare, kan ikke du bli sammen med han? Loco Leni er en patetisk.
Da pleier det som en kvarter, og jeg får besett. Favorite wrecking ship, en dans? Nei. Skyler. Ok, en annen dans. Nåsa. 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 Ikke hoppe ok. The time of my life. Dirty dancing. Ja, dirty dancing. Det må du aldri si til en dame. Til Tonje. Jeg vet at Tonje isn't a lady. She's a man. What's the clumps on her breast then? Vet ikke. Nei. Harry Potter. Fire stykk i senga var ikke så veldig enkelt, men da det Tonjes oppgave å trykke på. Det litt mer plass her, men eller? Paradise! Er det godt med smørbrød? I dag skal vi kjente en kamp om liv og død. Hva var det av jord og sånt? Får du ikke satt den ut denne? Vi snakes. Vi snakes, Ole. Snakkes på flyet. Nå så klokka 7:45, og alle har dratt. Så nå så har jeg laget meg... Jeg lager jo aldri brødskiver lenger. Det sånn, av og til så spiser jeg polarbrød, liksom. Eller så går det kun i ferdigmat, eller at jeg bestiller ute. Jeg tror jeg faktisk bestiller ute så å si hver eneste dag. Så jeg må begynne å skjerpe meg litt på det. Men en ting som har blitt en favoritt, da, som jeg har, er at på Coop Mega så selger de en sånn der amerikansk mac and cheese. Og det sånn cheddarpulver. Det bare ser så godt. Nå har jeg tilføyd pølser da, for jeg synes det blir veldig kjedelig med bare makaroni. Men fy faen, hvor godt det er. Nå skal jeg i hvert fall se litt Pretty Little Liars. Og så tenkte jeg at jeg skulle liksom sette meg ned litt og prate med dere angående ting og tang da. Mmm! Yes, nå har jeg fått spist litt og sett Riverdale, faktisk. Og jeg tenkte egentlig bare å fortelle dere egentlig sånn... Altså, det ikke noe sånn big egentlig, men bare fortell dere liksom hva som er greia. Jeg har jo ikke lastet opp video på, ja, bortsett fra den der hvor jeg lager mat liksom, så har ikke jeg lastet opp video på snart en måned. Og det er jo veldig ulikt meg. Jeg har jo ikke tatt så lang ferie, holdt jeg på å si, fra YouTube noensinne. Og det var veldig deilig å gjøre, men det var både og. Ufrivillig, frivillig. Greia startet jo rett etter gullsnutten, da jeg lastet jo først opp video med Voldelig Ole på fredagen før gullsnutten. Og så tenkte jeg at nå skal ikke jeg tenke på YouTube, fordi at den tiden så hadde jeg besøk, og da ville jeg bare holde meg til besøk liksom, og bare ta noen dager fri. Og en ting som er sånn, fucka med meg. Veldig sikker på at jeg har noe med angst å gjøre, men det er i hvert fall det at når jeg er mye med folk i en lengre periode, som jeg var da ved gullsnutten, og det var fester, og det var bursdag, og jeg hadde besøk, og så videre, så var det liksom jeg var så vant til å ha folk rundt meg hele tiden, og når jeg har det over en lengre periode, og plutselig blir helt alene, så føler jeg meg veldig tom, og forlatt, og ensom, og alt det her, og det varte mye lengre enn hva jeg trodde det kom til å gjøre. Men jeg vil si at jeg taklet bedre situasjonen denne gangen enn sånn det har pleid å være, for da har jeg pleid å få anfall. Det var cirka en uke hvor jeg bare lå inne, jeg gikk ikke på jobb, jeg lagde ikke videoer, jeg lå bare inne i mørket under dyna, snakket ikke med noen. Og så gikk det aldri over. Det varte veldig lenge, og jeg synes det var veldig skummelt. Og så tok det en uke, en og en halv ish. Og så dro jeg til Trondheim. Som dere har fått med dere, så har jeg vært litt på flørteren. Med en fyr som jeg likte veldig godt. Synes det var kjempesøt. Besøkte han nesten en uke. Og så plutselig drar jeg tilbake igjen til Oslo, og så ville han plutselig ikke ha noe mer kontakt. Så jeg synes det var veldig, veldig rart. Så jeg ble jo selvfølgelig litt lei meg av det, og det stoppet jo opp litt grann. På YouTube og sånn, for det skjedde så brått. Men det er ingenting jeg har lyst til å snakke om, og det er derfor jeg har fjernet bilder på Instagram og så videre. Jeg vet ikke om det var det som var målet, egentlig. Om det var det, eller jeg vet hva. Folk går glipp av en syk kul jente, og det er det jeg sitter og tenker nå, sånn at det går fint. Så alt dette her kommer jo på en måte etter hverandre, da. Og så visste jeg jo at jeg skulle vlogge i dag på grunn av tatueringen, sånn at jeg ventet liksom til den videoen her, når jeg like så godt skulle lage en video, så kunne jeg på en måte presse inn det her også, at jeg tenker at nå er jeg tilbake igjen. Jeg vet ikke om det er for fullt, men jeg kommer i hvert fall til å lage videoer når jeg føler for det, for etter den perioden her, at jeg var litt deprimert, der rett etter gullsnutten, så mistet jeg en del motivasjon
Men det er mye morsomme greier som skal skje, og jeg håper at det hjelper meg til å ville fortsette, og at jeg får igjen motivasjonen min da. En av de tingene som er ganske morsomme som skal skje, det er jeg veldig, veldig stolt over, og det er at jeg pluss 4 andre YouTubere, meg, Piatid, Bea, Ramon, Multiguru og Arman. Vi skal stå stand-up på latter, og jeg har fått litt sånn blandet tilbakemeldinger. Og det er helt fair. Dette er noe som jeg aldri hadde tenkt at jeg skulle være med på i det hele tatt. Og, hæ? Skal du stå stand-up? Nei, jeg skal ikke stå stand-up. Greia er at det er jo på en måte et samarbeid med et stand-up-show som kalles latter. Men vi skal gjøre challenges, vi skal synge, vi skal gjøre masse forskjellig gøy på en scene. Etter programmet er over, så skal vi ha en meet and greet med dere. Så det blir veldig, veldig hyggelig. Jeg kommer til å linke latter-siden i beskrivelsen, så kan dere gå ut og sjekke den der. Jeg håper veldig gjerne at dere bestiller billetter, sånn at dere kan komme og hilse på oss. Det var veldig hyggelig, og så er det veldig kleint hvis det kommer sånn 3 stykker. Tenk om det blir superbra, og så bare sånn, oi, kanskje vi kan komme til Kristiansand? Oi, kanskje vi... Neida. Men det var veldig gøy da. Og så tenkte jeg å fortelle dere tatueringen min. Men det som er greia er at jeg kommer til å filme tatueringen i morgen, så jeg kommer til å sette den her, sånn at jeg får se. Fordi nå har jeg plastikken på, og jeg må ha den på til i morgen. Men i hvert fall, det er 2 fugler. Jeg var litt usikker i starten på hva slags type fugler jeg ville ha. Jeg er litt usikker på hva slags fugler det her er. Men det er fugler i hvert fall. 2 stykker, og så er det en løvetann. Og det tatueringen betyr for meg er det at disse 2 fuglene representerer mine fosterforeldre. Jeg vet at de er ikke mine fosterforeldre lenger, men jeg ser på de som reserveforeldre på en måte da. Og løvetannen representerer meg som et løvetannbarn. Og for dere som ikke vet hva løvetannbarn betyr, ja, dere kan google det for å finne ut av akkurat hva det betyr og litt mer rundt det. Men i hvert fall så løvetannbarn basically betyr at hvis du for eksempel har vært gjennom mye dritt som liten da, og du har hatt en litt tøff oppvekst, men allikevel så klarer du på en måte å finne deg selv og blomstre og bli til noe bra da, ish. Og det er Ingen og Trolav som jeg vil gi all den takken til. Hadde det ikke vært for de, så hadde jeg blitt ganske mislykket menneske, tror jeg. Jeg vet at, sånn som Camilla sa til meg, er at du må takke deg selv også. Og det skal jeg så absolutt gjøre. Det er jo først og fremst jeg som har tatt tak og sagt meg selv at nå må jeg ta meg sammen, eller jeg vet jeg kan klare det, og så videre og så videre. Men det er en takk for at jeg fikk bo hos de såpass mange år, og jeg ble tatt så godt under vingen, og jeg får fremdeles lov til å feire jul med de. Og de behandler meg som et familiemedlem enda, selv om jeg flyttet derfra for sånn 3 år siden. Det er noe jeg vil ta med resten av livet, basically. Så derfor så tatuerte jeg det på meg, og jeg er veldig, veldig glad i den tatueringen her. Den har så absolutt mye mer verdi for meg enn hva den her har, fordi altså begge to har jo en fin betydning, og jeg klarer ikke å bestemme meg for hvem av de her jeg liker best heller utseendemessig. Nei, den har egentlig ikke mye mer personlig preg, men den sier litt dypere da. Fy faen, jeg bømmer slitt. Men fy faen, så vondt du gjorde det. Og Miriam, vet du, hun er så jævlig søt, så det er sånn, jeg lå der og spente med beina, og jeg banna, og hun bare bann, du er så flink, kom igjen, bare bitt henne sammen, 4 sekunder til her nå, så er vi ferdig, nå er det bare litt skyggling igjen, skyggling, jeg tror ikke jeg hadde klart meg så bra gjennom denne sesjonen her, om det ikke hadde vært for Miriam, altså det er så stas å få lov til å dra på Attitude, de som har så mange måneders ventetid, men de har noen ganger sånn, altså hvis dere følger dem på Instagram, så er det noen ganger sånn, å, jeg fikk en avbokning i dag, nei, i morgen, tar en drop in, bla bla bla, og da er det fint om man følger dem på Instagram, for da kan man bare, yay, jeg tar den tiden! Yes! Det var vel egentlig det jeg kunne si om den. Jeg satser på å få en sleeve da, at jeg skal dekke hele armen. Så når jeg lå i stolen der og var ferdig, så sier hun sånn, nå har du bare chilleplasser igjen på armen din. Så det er bare bak her igjen da, så får vi se da, hva det blir for noe. Håper at Miriam fortsatt har lyst til å tegne på meg, det hadde vært veldig gøy. Jeg skal også snart flytte, og jeg kommer til å gjøre disse flyttevloggene litt annerledes enn hva jeg pleide å gjøre. Herregud, dere har blitt med så mange flyttevlogger, går det an. Men jeg kommer i hvert fall ikke til å legge opp så sykt mange vlogger som jeg gjorde sist. Jeg kommer til å si at jeg skal begynne å sortere klær i dag, da. Så kommer jeg til å begynne å filme litt i dag, og så kommer jeg til å skrive liksom dag og dato og sånn. Og så kommer jeg til å sette sammen flere dager. Så jeg håper at dere synes det er greit. Hva er klokka? 23:17, og vi er på vei til McDonald's.
Åh, fy faen! Hæ? Lyden fra bussen? Jeg har bomull i øret. Vet du hva? Jeg har så hodepine. Og jeg går som om jeg har noe langt oppi et sted jeg ikke skal nevne dampen på. Rumpa? Det kan jeg gå. Camilla har vært og trent i omgående. Og så sa jeg det nesten som når hun tok med meg på trening for første gang. Når jeg trodde musklene mine skulle sprekke, jeg måtte holde i vasken for å sette meg på do. Men det booty doll. Det booty doll. Har dank og dank. Så, men jeg tror ikke jeg skal kjøpe dem. Jo, kanskje jeg kjøper McFlurry. Og så i morgen så skal vi på IKEA. Så vi håper det er åpent da. Camilla, ta Au, du tok på tatueringen min. Jeg er så øm. Jeg er dårlig effekte. Ja. Nei, men nei. Ja, jeg vet. Hei, jeg glemte å si god natt i går, fordi at når jeg kom fra Mac-en, så sovnet jeg med en gang. IKEA er stengt i dag, så det ble ikke noe IKEA. Men det er veldig fint vær da, så det kan at vi skal ut i parken og grille litt. Jeg så at det ble veldig langvarig, at jeg satt og snakket i går, men eller i stad for dere, men jeg håper at det går fint. Det var bare jævlig deilig å bare sitte og snakke. Men det er i hvert fall denne vloggen for nå. Jeg håper dere likte den. Hvis dere gjorde det, skriv den en tommel opp. Og så snakkes vi igjen i flyttevloggene mine, som begynner snart. Ha, hei da!